Velkommen tilbake, det her er Stå Frem Gaming. Som dere kanskje ser, for dere som ikke har fått det med dere, så har jeg nå da skiftet navn fra Stoffer M Gaming til Stoffer M. Stoffer M er jo et navn jeg alltid har hatt, og jeg tenkte at nå er det kanskje på tide å flytte fokuset litt vekk fra gaminga. Selvfølgelig blir jeg å lage gamingvideoer etter hvert, og det blir vel litt av hvert på kanalen, men jeg vil flytte fokuset over litt mer på vlogs, litt mer på unboxings, for jeg ser at mange av dere har lyst å se det. Så hva dere kan forvente å se på kanalen fremover, altså, det har kommet veldig lite videoer. Det har det. Det har kommet ekstremt lite videoer i det siste. Mye av grunnen for at jeg ikke har kommet en del videoer i det siste, det er for at jeg hadde litt problemer med privaten og blitt ganske, om man skal si, syk av det. Så jeg har vært en del sykemeldt og hadde en kjip periode. Det burde jo ikke være en stopper for at dere skal få videoer, så jeg har tenkt å prøve litt ekstra hardt fremover. Jeg har en del prosjekter som jeg har veldig lyst å få fram og få ut til dere, men ting tar jævelsk lang tid. Beklager for det, men sånn er det bare av og til. Jeg har en kokkejobb. Jeg jobber mange rare tider, kan vi vel si. Så jeg prøver så godt jeg kan å få ut litt content til dere. Men nå har jeg tenkt at, ok, hvis jeg heter Stoffrem Gaming, så vil alle tro at jeg bare driver på med gaming. Men det har vært veldig lite gaming-videoer, fordi jeg har lyst til å flytte fokuset til litt andre greier. Derfor har jeg skiftet navn til Stoffer M. Slapp av, jeg er fortsatt han Stoffer M. Så det er ikke noe å være redd for i den forstand. Men jeg blir fortsatt å hete Stoffer M Gaming, for eksempel på Twitch eller på sosiale medier. Du vil finne linker opp i hjørnene her. Dere blir å finne meg uansett. På Facebook for eksempel så heter jeg Stoffer M nå. Og det er egentlig bare å følge med, så håper jeg det kommer litt mer etter hvert. Om to måneder, så maks to måneder, skal jeg flytte ut til en ny leilighet. Så det kommer til å ta litt tid der å få komme seg inn i varmen, for å si det sånn. Men jeg vil prøve så godt jeg kan å få ut litt oftere content, i hvert fall prøve hver uke nå. Jeg vet i det siste har det vært mellom en og to måneder mellom hver video, og av og til så har det to videoer på en uke, og Man vet liksom ikke helt hva man skal forholde seg til, men jeg skal prøve så godt jeg kan å få ut litt mer juice til dere som ser på. Og hvis dere har noe, hvis dere har lyst til å se noe fra meg, er det noe dere har lyst til jeg skal gjøre, så er det bare å kommentere det nede i kommentarfeltet. Så vil jeg se på mulighetene og finne ut, er det her noe for meg, er det noe jeg kan gjøre med det her? Så gjerne kommenter. I tillegg til det så har jeg lyst til å gi bort det her SteelSeries keyboardet til en heldig vinner. Så det du kan gjøre, det er å bare skrive i kommentarfeltet hvorfor akkurat du har lyst til å vinne det her keyboardet. SteelSeries 6G V2, altså versjon 2 av 6G. Mekaniske taster selvfølgelig. Så jeg vil gjerne gi bort det tastaturet til en av dere fantastiske seere. Hvertfall dere som kommer innom av og til å se, setter jeg veldig stor pris på at dere er her. Men uansett, to ting. Hvis dere ikke har fulgt meg fra før, så har dere veldig lov til det. Ingen tvang selvfølgelig, men jeg setter veldig stor pris på det. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe dere har lyst til å se fra meg fremover. Om dere har lyst til å vinne dette tastaturet, så er det bare å si grunn for at akkurat du har lyst til å vinne det her tastaturet. Så, fra nå av, så er han Stoffer M Gaming en lite historie. Eller han er for så vidt ikke det, for Stoffer M Gaming blir fortsatt å være mitt navn på Twitch. På YouTube så er det han Stoffer M som ruler. Så, har du lyst til å se mer av meg, så er det bare å peise en tommel opp. Kommenter i kommentarfeltet hvis du enten har lyst til å vinne tastatur, eller om du har en idé hva du har lyst til at jeg skal gjøre fremover. Så tar vi det derifra, og så snakkes vi senere.